Hei, her ser dere skyttergravene, eller i hvert fall stillinger under første verdenskrig. Jeg heter Jan Erik og er historielærer, og nå skal vi se på årsakene til første verdenskrig. Og det er kompetansemålet 'Drøfte bakgrunnen for verdenskrigene og et utvalg andre sentrale kriger eller konflikter'. Å reflektere over fredsslutninger har bidratt til å skape fred og forsoning. Og det er spesielt da årsaksforholdene og kan si, bakgrunnen vi skal se på nå, da. Vi ser på mer bakenforliggende årsaker, så er det sånn at denne Wienerkongressen etter Napoleonskrigene, altså i 1815, den hadde et, kan si, et europeisk prinsipp om maktbalanse. Og at ingen makt i Europa skulle dominere den andre. Og det er jo akkurat nasjonalismen og, kan si, Tysklands samling som utfordrer dette prinsippet. Og vi får etter hvert da to maktblokker, altså trippel Ententen og Trippelalliansen. Men det finnes også, kan si, interne problemer og for så vidt også rivalisering mellom stormaktene. For eksempel så har vi fransk revansjelyst etter at Alsace-Lorraine ble en del av Tyskland i samlingsprosessen. Du har slaviske folkeslag som ønsker å på en måte forenes, og det utfordrer bl.a. Østerrike-Ungarn. Da selve kolonikappløpet, og for så vidt også det at Tyskland fremmer sitt kandidatur da, som en stormakt, og for så vidt fører en aggressiv kamp for sin rettmessige plass i Sentral-Europa. Og siden da industrialiseringen har på en måte kommet, og så får vi på en måte et helt annet våpenkappløp, altså i industriell skala. Og i dette så ligger det f.eks. at britene, de var jo verdens store sjømakt. Og den tyske marineopprustninga fra 1898, det utfordrer Storbritannia. I tillegg så er det veldig sånn kan si, aggressiv og militært engasjement og trusler om kan si, mobilisering og planene. Og kan si, selve industrien i seg selv så faktisk nytten av konflikter fordi det ville gagne dem økonomisk. Og koloniseringa da, og imperialismen, eller nyimperialismen, som vi snakker om den perioden 1870 til 1918, så er jo, bidrar jo det også til å skjerpe denne rivaliseringen og måtte motsetningen da, mellom de europeiske stormaktene som gjorde krav på dette her. Og til slutt så må vi se da på selve alliansesystemet som da utfordra denne maktbalansen i Wienerkongressen. Og så skal vi se litt mer spesielt på de. Det som er merka med brunrødt, det er da trippelalliansen. Det gjelder Tyskland, Østerrike-Ungarn og Italia frem mot krigsutbruddet. Og der handla jo om, for Tyskland og Østerrike-Ungarn, da, så handla det om for så vidt en allianse mot Frankrike og Russland, på sett og vis. Spesielt Frankrike i den første fasen. Og så kom det flere med etter hvert, og noen også forblir nøytrale når vi da går inn i krigen. Men det betyr i praksis at denne blokka kan si, fremstår jo som en trussel for andre land i Europa. Og så har det da etter hvert så utvikles det som er merka med grønt, altså det vi kaller trippel-ententen, som er en noe løsere forbindelse.
som i første rekke handler om Frankrike og Russland, som for så vidt ved deres geografiske, kan si, lokasjon da, vil jo da i en konflikt med Tyskland drive en tofrontskrig. Og så er akkurat dette kall det marineopprustninga og kan si Tysklands aggressive utenrikspolitikk som tvinger mer eller mindre, og Storbritannia velger da å inngå en entente med Frankrike og Russland. Så dette kalles trippelententen. Og det er klart, når disse systemene her får en, kan si, på sett og vis en mulighet, da, så vil jo da neste krig bli mye, mye større enn tidligere. Nå skal vi se på litt mer det vi kaller utløsende årsaker. Så hva er det som gjør at krigen bryter ut? Og det ene er jo, kan si, det vi kaller Europas urolige hjørne. Og det er jo på Balkan. Så er det en del, kan si, stormakter som har ambisjoner etter hvert som Det osmanske riket svekkes og for så vidt taper terreng. Hva si, russerne vil jo forsvare serbernes interesser, for de vil på en måte, det vil gagne russerne og deres, kan si, tilgang til Middelhavet og, kan si, sjøveien. Mens Østerrike og Ungarn, de ønsker jo på sett og vis da å annektere og etablere, altså utvide riket da mot Balkan. Så vi går inn i kriger, altså Balkankrigene, som er to kriger som handler i første rekke om å for så vidt bli kvitt osmanernes makt. Etter hvert så i 1913 så er det også konflikter mellom stater på Balkan om så hvem skal ha hva. Og det er her kanskje serberne spiller en rolle da i kan si, de ønsker et Stor-Serbia, noe det de andre ikke ønsker. Og da må vi inn i dette skuddet i Sarajevo som dere ser på høyre side her. Og et skudd i Sarajevo, altså det vil si at den østerriksk-ungarske tronfølgeren og frue blir skutt og drept i et attentat. Det er det som på sett og vis setter i gang en kjedereaksjon. Og hvorfor var de der? Jo, fordi at Bosnia var annektert av Østerrike-Ungarn fra 1908. Og det her er jo serberne svært uenig i. Så når de da går inn og altså foretar et politisk mord, så starter denne kjedereaksjonen. Og det kunne for så vidt stoppa der. Men det er jo det som er det store problemet når alle er på en måte rustet til tennene, mer eller mindre, og man har disse alliansesystemene, og kanskje også det at noen ønsker krigen. På neste så skal vi se på da spørsmålet: var første verdenskrig uunngåelig? Maktbalanseprinsippet var en viktig grunn til at disse to krigene starta. En annen viktig grunn er selve logistikken bak krigføring. Det tar lang tid å starte en krig, for du må bygge opp de militære førstelinjene. Så må du bygge opp de forskjellige troppene bak. Så må du ha en svær industri med forsyninger som kommer etterpå. Og dette ruller og går og har sin egen effekt på selve utløsning av krigen. Men man venter på den gnisten, slik som skuddet i Sarajevo skjedde. Og nettopp ved at det først kom en utløsende faktor, så var det nesten ikke råd å stoppe det som kom etterpå, og krigen rulla inn over de europeiske kontinentene. Og sånn kan man tenke seg det også ville være andre steder. Det skal ofte en liten utløsende årsak til at et stort krigsmaskineri starter. Men forutsetningen er
at krigsmaskineriet i sitt svære omfang, og det har man ofte undervurdert i forståelsen av krigene, at den betydning det er at når det begynner å rulle, og når først det har begynt å bygges opp, så er nesten krigen uunngåelig. Når det gjelder årsakene til Første verdenskrig, og tolkningen av den blant tyske og ikke-tyske historikere, så har den altså skiftet over tid. Og kjernen i diskusjonen har jo vært skylden for, hvem har skylden for Første verdenskrig og de enorme lidelsene som den skapte. Og her er det klart at ikke-tyske historikere la jo vekt på den tyske preussiske militærdisciplin, oppbygging av et svært militærapparat, og av en disiplinering av skolebarn over hele Tyskland om å være stolte av sin hær og sitt land og sin nasjon, og at de ikke hadde fått sin rette plass i Europa og verdensbildet. Det var da klart en måte å tenke på at nå hadde Tyskland rett på en plass i det store verdensbildet, som de ikke da hadde fått full uttelling for i tiden før Første verdenskrig. Så det var da en oppfatning som tyske historikere hadde. Og den her rettferdiggjøringen av Tysklands storhet i dette perspektivet, det på en måte fraskrev litt av skylden for at Tyskland hadde åpnet krigshandlingene. Fra vestlig side, eller ikke tysk side, så var historikerne opptatt av å forstå de lange linjene i hvordan tysk historie hadde utviklet seg. Og de så vel også den samme tanken der om at årsakene var at Tyskland på en måte var trengt tilbake. De hadde tapt kappløpet om koloniene, og derfor så begynte denne krigen på en sånn uheldig måte. For å få en oversikt over krigens forløp, så anbefaler jeg da Skaldene og deres serie i Første verdenskrig. Altså, dere vil få, hvis dere klikker på den lenka eller søker på NRK skole, så vil dere få tilgang til disse videoene. De er også en veldig god video om årsaksforholdene, men også konsekvensene. Så her har dere en del ting som kan brukes for å forstå Første verdenskrig. Hvis dere ser på det kartet til venstre, så er det et kart når krigen starter. Og da, på den ene siden, så har man da det østerriksk-ungarske angrepet på Serbia. Altså, det er en front. Vi har også på en måte det som blir Vestfronten, som er da Tysklands krigføring mot Frankrike og for så vidt også Belgia og Storbritannia, som er da på fransk jord. Vi har en mye mer bevegelig front på Østfronten, altså mellom Russland og Tyskland. Og etter hvert så er det også sånn at Italia skifter side i konflikten og etablerer en front i mot Alpene, da, mot Østerrike og Ungarn. I tillegg så blir jo dette her, krigen blir jo også ført på til havs, og etter hvert så kommer også ubåter med i dette programmet. Det som er på en måte av britenes interesser er jo å hindre at tyske skip kommer ut i Atlanteren og på en måte kan gjøre angrep på Storbritannia. Russland, som følge av revolusjon, de velger etter hvert å gå ut av krigen og for så vidt blir en tapende part. Og på kort sikt så får vi da Tyskland territorier i øst, men det skal jo vise seg at de blir borte etter hvert som Tyskland blir slått. Fordi at i 1917 så kommer USA med i krigen. Med bakgrunn i det vi kaller årsaksforklaringer, det dere har for så vidt sett
og lest av kilder til bakgrunnen for krigen og årsaksforholdene, så det jo da et poeng nå å svare på følgende problemstillinger. Altså, hvilken bakenforliggende årsaker mener du var viktigst for å forklare at det ble krig i 1914? Og en annen ting som blir tatt opp her er Tyskland og sentralmaktene fikk skylden for krigsutbruddet i 1914. Og så skal du ta stilling til i hvilken grad mener du dette var riktig? Men også spørsmål om drøft hva som kunne vært gjort for å unngå at det ble krig i 1914. Hvis dere ønsker ytterligere fordypning om Første verdenskrig, så anbefaler jeg det som heter Epic History, World War One, og der kan dere få en times detaljert fremstilling av Første verdenskrig, på sett og vis år for år. Har dere tilgang til den lenka, så klikk på den, eller så må dere søke på YouTube.